Hei folkens, så hjertelig velkommen til en ny video. Vær så god. I dag så står jeg her med Ole Johannes, og jeg tenkte at det var på tide å få med han på en video. Ja, det er lenge siden. Nå byr vi sammen, what the fuck? Yeah! Jeg stilte dere et spørsmål på Instagram over hva slags videoer dere hadde lyst til å se på kanalen, og det var en som skrev at 10 ting eller et eller annet man kan gjøre på sommeren når man er blakk. Hei hei. Og den kommentaren fikk ganske mange likes, så jeg tenker at det er den videoen dere vil se. Og jeg har lyst til å utfordre meg selv litt med å filme litt ute i Oslo og så videre, så vi får se hvordan det går. Det første man kan gjøre er å dra på sightseeing i Oslo, og da sier du, hæ, det koster jo penger. Du trenger ikke nødvendigvis gjøre det. Snik deg på trikken, vær forsiktig så ingen vakter ser deg. Hvis det er noen vakter som ser deg, trykker du på stopp, og så løper du av. Og så passer du på at ingen ser deg. Så gjerne kryp langs gulvet. Ja. Ikke dra til deg noe som helst oppmerksomhet. Jeg vet, i Oslo så har vi veldig mange fine butikker, men det er ikke alle butikker vi har råd til å gå på. Så du kan jo for eksempel bare gå i denne gaten, Karl Johan. Drøm deg bort. Drøm deg bort. Lat som du lever et liv hvor du kan handle i disse gatene her. Du kan dra hjem og gråte over dette senere, men bare kjenn på følelsen når du først er her. Kjenn på følelsen av å være Paris Hilton. Yes. Ting også som er utrolig koselig, men som jeg ikke tør å gjøre selv, derfor skal Ole Johannes få lov til å ta denne her. Det er å stå på Karl Johan, eller stå rundt i Oslo, med en plakat med free hugs! Er det varmt ute, som jeg alltid er svettet rundt omkring hele tiden. Så jeg tenker en ting som er viktig når det er varmt ute, er å bare ta deg et forfriskende bad. Og det er sånn, er det langt til sjøen? Hopp opp i en fontene da vel? Istedenfor for å dra ut og bruke flere tusenvis av kroner hver uke på å spise middag ute, så kan du jo ta fram kokkekunnskapene dine og lage et deilig måltid til vennene dine. Sitat Nelly, som går veldig mye ut og spiser. Nei. Har du ikke råd til abonnement på Netflix, så kan du sette deg på en random benk midt i byen og bruke medmenneskene dine som underholdning. Har du lyst til å dra på byen, men du har ikke råd til øl og du vil ut og kose deg, så kan du ta en tur i skogen, finne deg litt fleinsopp, gir deg akkurat samme rusen som oss. Har du ikke råd til et treningsabonnement, så kan du finne din lokale trapp og ta deg en liten trappetrening. Ja, det er. Man kan jo også ha spa-kveld hjemme. Google opp litt recipes for ansiktet og hår og hud og negler og tær og alt som finnes. Og så legg litt banan på øynene, det går fint, det. For eksempel. Sliter du med å sove i sommervarmen og ikke har råd til sovemedisiner, så kan du ta og dunke hodet litt inn i veggen til et svimra. Free and effective! Bare pass på ikke dunke det for hardt, da, for da må du betale for legevaktregning. Ja, det er sant. Og det kan jo koste litt mer enn sovemedisiner, så da dunk med måte. Og sist, men ikke minst, nå på sommeren så er det sinnssykt mye festivaler og konserter som du kanskje gjerne vil gå på. Hvis du ikke har råd til det, så kan jo du og vennene dine ha en teamkonsert for hverandre. For the long run now, red Corvette and my drop top down. Call
blend up my digits in my motor. Det som er litt dritt nå er at vi står midt i bakgården hvor det er bygninger der, der, der og der. Og det er masse vinduer og folk kan se ned og bare, hvem faen er de weirdos som har flyttet inn? Det var videoen, folkens! Jeg håper dere likte den, og jeg håper at dere tok i bruk noen. Hvis dere gjorde det, kommenter det i kommentarfeltet, så skal jeg... Kanskje ta noen nye tips. Ja. Lik for en del 2, snakkes vi i neste video. Okay, ha det! Bye.